Hvert skirenn har på en måte sin egen historie. Derfor er det forskjellige gleder ved å vinne de forskjellige skirennene. Jeg er ganske avhengig av lagkameratene mine, egentlig. For ja, de får meg dit jeg trenger å være på vinteren. Her har jeg helt. Ser tilbake på dette her, så tenker jeg middelbart at det var knallbra. Jeg har veldig trua på at å utsette seg selv for press, det gjør en både sterkere, men også bedre rustet til å takle det ved en senere anledning. Det er ofte i de litt pressede situasjonene som gjør at du bikker inn til seier eller ut av en pall. Da. Det er jo derfor vi elsker sport. Hadde det vært lett, så hadde ingen sett på det. Å se menneskelige feil synes jeg er en del av charmen med idretten, og spesielt i skiskyting, der selv de aller beste de kan feile på siste skyting. Og det er usikkerhetsmomentet. Vi skal hele tiden fortjene på det å lykkes. Prøve, feile, lære. Og det er derfor jeg elsker denne idretten her, for det er ingen som er perfekt skirenn etter skirenn etter skirenn etter skirenn.